Ærede president. I Interphons sluttrapport oppsummeres ikke resultater fra tidligere forskning på området slik det er skikk å gjøre. Det hadde vært naturlig å vise til blant annet en metaanalyse fra 2009 som var basert på 23 undersøkelser og over 12 000 kreftpasienter pluss rundt 25 000 kontrollpersoner. Studien fant en signifikant positiv samvariasjon, altså skadelig effekt, ved å legge sammen resultatene av 8 høykvalitetsstudier med blinding, hvorav de fleste også hadde lik deltageroppslutning i test- og kontrollgruppen. Dette dreide seg om de 7 studiene til professor Lennart Hardell og medarbeidere ved Örebro universitetet, pluss en tidligere Interphone-undersøkelse av melanom fra Stang 2001. Derimot viser de samlede resultatene fra 15 andre studier med lavere kvalitet en signifikant negativ samvariasjon. Dette dreier seg om hovedsakelig Interphone-studier uten blinding og med lavere oppslutning i kontrollgruppen enn i testgruppen. Uttrykket blinding viser til at forskere ikke har blitt informert om hvem som faktisk led av hjernesvulst og hvem som ikke gjorde det, mens de gjorde intervjuene om mobilbruk. Poenget er altså at studiene der forskere ikke visste om intervjuobjektet hadde svulst eller ikke, påviste en sammenheng mellom mobilbruk og hjernesvulst. Der forskere under intervjuet visste hvem som var pasienter og hvem som var kontrollgruppe, fant man motsatt at mobilbruk forebygger kreft på hjernen. Metaanalysen nevner også at Hardell-gruppens forskning, som altså konkluderer med økt risiko for kreft, kjennetegnes av uhildede forskere, i motsetning til de 15 andre studiene som ikke Hardell-gruppen I motsetning til de 15 andre studiene hadde ikke Hardell-gruppen mottatt pengebidrag fra mobilbransjen. I denne sammenhengen kan det nevnes at den amerikanske professoren Henry Lay hadde gjort en opptelling over forskning på elektromagnetiske felt og helse. Opptellingen viser at 72% av de bransjefinansierte studiene ikke har funnet noen negativ helseeffekt av mobilstråling, men tilsvarende tall for de uavhengige studiene er 33%. Statsråden sier flere ting som er verdt å fokusere på. Jeg synes spesielt at det at man ikke har funnet frem til entydige resultater er verdt å fokusere på. Det er vi helt enige i. Det er stadig flere rapporter som viser til helseskade, men det er også et betydelig antall og det store flertallet som gjør det motsatte. Spørsmålet er igjen, er dette nok til å legge føre-var-prinsippet til grunn når vi setter våre strålegrenser her i Norge? Statsråden sier også at regjeringen tar helseeffekter av stråling alvorlig. Problemet er at det er svært vanskelig å se endringer over de siste par årene i forhold til nettopp føre-var-prinsippet.